Jeg tilhører den generasjonen tekstilkunstnere som er blitt kalt for gullalderen i norsk tekstilkunst. Der. Vi var en rekke Vi var en rekke kunstnere som satte i gang vår yrkeskarriere på 60- og 70-tallet. Og i likhet med andre unge på denne tiden var vi opprørske, ville bryte grenser, og vi ville gå inn i det moderne, og vi var radikale. Vi oppdaget raskt at selv om tekstil på denne tiden ble offret mye oppmerksomhet, ja, så var Nasjonalgalleriet og innkjøp dit stengt for oss. Årsaken, at vi var kvinnelige kunstnere, men mere, vi tilhørte et fagfelt som var kvinners fag, tekstil, og dermed mye mindre interessant for dem som bestemmer over hva som skal kjøpes inn. Da norske tekstilkunstnere i sin tid ble dannet, var det viktigste målet for oss at vi ville ha et systematisk innkjøp av tekstilkunst i Nasjonalgalleriet. Dette arbeidet som er her, som heter Ruteteppe, er fra 1968. Året før hadde jeg tatt diplom på tekstillinjen på SHKS, og hadde fått mitt første barn. Og mens jeg gikk på skolen, hadde jeg vevet to billedtepper i tillegg til det diplomarbeidet mitt. Det vil si at da jeg startet min yrkeskarriere, så måtte jeg eksperimentere og utforske bildveven etter at jeg var ferdig på skolen. Derfor var også et av hovedkravene til norske tekstilkunstnere ved dannelsen det å få en egen akademiutdanning for tekstil. Nettopp for å kunne fordype seg i 4 år innenfor for eksempel bildvevens mange muligheter. Dette teppet er en slags moderne parafrase over de gamle ruteåklærne, ispedd litt amerikansk popkunst, oppkunst og en smule Matisse. Farveflatene er tilsynelatende rene og i komplementærfarver, og nyskapende for den tiden det ble laget i. Dette teppet blir vist mange steder, blant annet på eksperimentell tekstilbiennale i Madrid og Barcelona i 1969, på norsk vevkunst i det 20. århundre på Høvikodden, og senere på vandreutstilling til Frankrike og Vest-Tyskland. Og det var i Paris i 1971 at Jan Laurits Opstad så dette teppet og bet seg merke i det. Han var da en ung mann. Senere skulle han flytte til Trondheim og bli direktør på Nordenfjelske Kunstindustrimuseum, og ble den som forvaltet Hanna Ryggens kunst og formidlet hennes kunst, fordi at de hadde den store samlingen der. Han har også vært den som har følt et ansvar for tekstilkunsten, og har kjøpt inn arbeider av unge, ukjente kunstnere og gamle travere. Det er vesentlig å merke seg det, at grunnen til at Frida Hansen i sin tid kunne bli glemt, var at det ikke fantes en stor systematisk samling av hennes kunst, mens det altså i Trondheim var en slik samling av Hanna Ryggens kunst. Tekstil som fagfelt er oversett og delvis mobbet, som når Framteatret i sin tid sang i sangen Back to the 80s. Noen begynte å veve, de vever den dag i dag, sang de hånlig. Min påstand er at den norske tekstilkunsten som sådan er vårt viktigste kollektive bidrag til verdenskunsten. En påstand jeg håper at de unge kunstnerne, som er den nye gullalderen som vi er så heldige å ha nå, biter seg merke i. Sånn at man i stolthet fortsetter den kampen som vi gamlingene startet, og som andre må fortsette, og som jeg også har oppsummert i en del foredrag og artikler, og som de som er interessert i kan få låne meg.
Neste bilde. I dette arbeidet har jeg begynt å trekke inn andre materialer enn de tradisjonelle. Her bruker jeg for første gang nylon og polyester i flater opp mot flater i ull. Også dette med referanser til åklærne og med henvisninger til japansk tekstil. Neste. Ja, det er det. Dette er dessverre litt amputert på grunn av tekniske ting. Og her er nok en utvidelse av materialbruken. Jeg har brukt hvit nylonrenning, rød farvet ull, nylon, sort plasttråd og gul polyestertråd. Dette er mitt første teppe som er vevet uten forelegg, altså uten kartong. Jeg pleide å lage veldig pene kartonger i tempera, men siden har jeg aldri brukt kartong eller store arbeidstegninger, bare små tegninger på veggen, slik at all spenningen skulle ligge i selve arbeidets gang, og det ga en veldig frihet i uttrykksregisteret. Dette arbeidet ble laget til utstillingen Billeduttrykk i EF-debatten i UKS i 1972. Symbolene her skulle være greie nok. Vår kultur truet. Jeg var på denne tiden ikke klar over hvor viktig sauen og ulla er i vår kulturhistorie. Ja, det er faktisk en av stolpene vi bygger vår kulturelle identitet på. Rent intuitivt må jeg visst det, men det var først i 1975, da jeg leste avhandlingen til Martha Hoffmann, en gruppe vevstoler på Vestlandet, at jeg virkelig forsto hvor vesentlig og i hvor stor grad sauen tilhører kvinners område og spesialdistanse. At vår moderne tekstilkunst springer rett ut av den kunnskapen som kvinner generelt har stått for, som da Frida Hansen reiste til Kjerstina Hauglum i Sogn for å lære seg å veve, og de sammen moderniserte oppstaveven som da hadde sett maken ut siden vikingtiden. Neste. Dette er min første fane. Denne er i bildvev. Senere er det blitt utallige faner. Denne er laget umiddelbart etter kupp i Chile i 1973. Jeg hadde lest Pablo Neruda om blodet fra de som kjemper som er med på å farve fanene røde. Det jeg ikke visste da jeg laget teppet, det er at duen er Chiles nasjonalsymbol. Det lærte jeg først da eksilchilenerne i Bergen lånte dette teppet og hang det på talerstolen under deres arrangementer i Bergen. Så da hadde jeg flaks. I 1974 flyttet jeg til Bergen, og i 1978 ble jeg ansatt på akademiet der for å bygge opp en tekstilavdeling. Vi hadde mitt gamle verksted på Bryggen som utgangslokale og et budsjett på 6000 kroner. Ved siden av å skulle bygge opp tekstilavdelingen fikk jeg også et år ansvaret for hovedansvaret for førsteårsundervisningen på skolen. Skolen var i store økonomiske problemer på grunn av at lokalpolitikerne ikke ville løyve penger til drift av skolen. Så både studenter og lærere var med på en rekke aksjoner for å redde skolen. Jeg var på akademiet i 2 år, og tekstilavdelingen ble dessverre stengt etter 10 år. Dette arbeidet er laget mens jeg da jobbet på skolen, og jeg vevet på en stor ramme, og vevet i løpet av påskeferien i 1978. Jeg har en veldig stor interesse for countrymusikk. Det begynte som en gimmick, men ble etter hvert i blodig alvor. Dolly er en veldig flott representant for denne sjangeren musikk. En sjanger som aldri har vært helt stueren. Dolly er modig og ambisiøs, banal og sannferdig. Hun holder fast på sine røtter, sin fattige oppvekst i Kentucky, samtidig som hun ikler seg 3 parykker og har litt silikon her og der. Og jeg har selv sett det på konsert, og for et råskinn.
vel vært en hyllest, og da selvsagt gjort I plastik og polyester, og med en smule banalitet. I 1980 så flyttet vi, en kunstnerfamilie på fem, fra Bergen til Askvoll, som en liten bygd som ligger ytterst I Sunnfjord. Vi skulle leve av en garantiintekt, så det ble mye fisk og potet og skvallerkål og sopp. Som politisk aktivist og kvinnesaksdame var jeg nysgjerrig på hva det var folk I bygda levde av. I 1980 var det folketelling, og det ga nyttige opplysninger. Det var da også starten på de dårlige tider. Det var arbeidsløshet. Skipsverftene langs kysten ble truet med av nedleggelser. Skriverier I avisene om det. Hovedarbeidsplassen I Askvoll var canningen. Det var kvinnearbeidsplass som sysselsatte over 60 damer. Deres inntekter subsidierte mennenes arbeid på gården, og uten arbeid til damene ville bygda bli fraflyttet. Canningen ble nedlagt, og det var en del av en større skandale som jeg dessverre ikke har tid til å komme inn på her. Denne kollasjen som dere ser består av gjenkjennelige elementer, som en flik akvarell, en bit av folketellinga, et kjøkkenhåndkle, det blå som sveiper over det hele, et strikketøy med teksten strikket inn, som I ferd med å bli rekket opp. Det har hendt at jeg har tenkt på hvordan jeg ville ha utviklet meg som kunstner om jeg ikke hadde flyttet fra Oslo. Kanskje vært mer tydelig, kanskje mer innadvendt, I hvert fall helt sikkert med helt andre erfaringer enn de jeg har hatt av å bo I provinsen I så mange år. Ja, faktisk I flere slags provinser I hele mitt voksne liv. Jeg påstår at det å ha bodd slik vel så mye en dannelsesreise, som det å ha tatt noen år I et utland, og I hvert fall dannende, ja, eksotisk, om man skulle sette fra vår lille selvopptatte hovedstad. Og her skulle jeg veldig gjerne ha sagt noe veldig pent om strikking, men det får ligge for denne gangen. Så kan dere heller få dette bildet her, som heter Trist bilde. Og det altså vrengebildet på strikkinga. Selve bildet ikke noe spesielt godt, men altså vrengebildet. Hva kvinner kan finne på å gjøre for å spare penger. Når nøden står I veien for lysten, når man ikke forstår verdien av sin egen tid, og heller sitter og strikker kjøkkenhåndkle enn å gå inn på sitt verksted og jobbe. For her et hjemmestrikket kjøkkenhåndkle som man kan kjøpe I butikken for 12,50. I teksten bak så står det strikke, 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 ikke strikke hver gang man kommer til slutten av pinnen. Dette et av flere bilder som tar opp akkurat dette tema, bygget på en sann historie som det heter. I mitt omland var det en pike på 14 år som ble gravid med en på 23. De fikk løyva kongen I statsråd til å gifte seg. Dette var I 1982. Her ser dere pikelivet som brått blir til voksenliv, symbolisert med olabukser, tyggis, hårstrikker, kontra tyll og instruksjoner på fødeavdelingen. Et invitasjonskort som skulle vært I konfirmasjonen, som blir til noe annet. Jeg sier ikke mer. Her en annen versjon av barnebrud. Her I form av tyll og kniplingrosetter limt på og en piketrøye som felt inn I tyllen. Dette fra en separatutstilling på Galleriet 15. Denne bruden hang ute I mars, og det var regn og sludd og kuling og søle på bakken. Alle rosettene som var på tyllen løsnet og falt ned I drittværet, og publikum tråkket kniplingerosettene ned I søla, og det ble enda heftigere av det. Dette på en måte min programerklæring. Dette vevet som en personlig hilsen til min kjære lærer Kjellaug Hølås på hennes 75-årsdag.
Det ble holdt en utstilling til ære for henne I Kristiansand. Den het Kjellav Hølås og hennes elever. Teppet henspiller på opprivende og viktige diskusjoner som hun og jeg hadde. Jeg mente, og jeg mener, at det tekstile kan omhandle alt mulig, også det som stygt og fælt. Dette I plast som tegnet med letrasettpenner og vevet på en stor ramme. En ørliten, tynn, gul stripe I silke. Når man ser I bøker om tekstilkunst, dveles det ved det vakre, det flinke, det kostelige, de rike sin versjon av verden. Dette, det vakre og det flinke, det bare en ørliten bit av det tekstile uttrykksregistret. Men fremdeles hersker den pene og pyntelige rikmannstradisjonen I den moderne kunsten. Så derfor så veldig gledelig når jeg ser unge kunstnere som kaster seg med liv og lyst over resten av registret. Måtte det bare fortsette å utvikle seg og bli enda mer. Jeg hadde begynt å få alvorlige problemer med hendene mine. Og fikk etter hvert diagnosen psoriasis leddgikt. Og da måtte jeg finne på noe annet å gjøre, og jeg laget kollasjer som dere så I stad. Og I en periode vevde jeg med grove materialer, og brukte hendene I stedet for gaffel til å veve med, og vevde på store rammer som gikk fra gulv til tak. Men det tok ubenhørlig slutt, og her et forsøk på en fane som rett og slett gjort I sort plast. Og her ser dere et arbeid som jeg holdt på med mens jeg enda vevde på de store rammene, The Eagle Cries Again. Og neste. Og her en annen fane I vanlig plast. Og så for ikke å glemme det som kommer etterpå. Teksten nå. Så begynte jeg å jobbe med piggtråd og planker. Det ikke akkurat det aller beste for vonde hender, da, men jeg gjorde noe det da. Det kommer et eksempel til, tror jeg. Ja. Neste. Dette mitt første broderi. En hyllest til de gamle damene. Og ikke minst til min egen bestemor, som forsørget sin mann og 6 barn med å skrive ungpikeromaner. Hun hadde forsøkt seg som lærer, blant annet I håndarbeidet. Et fag hun I likhet med meg avskydde. På grunn av alle de dumme reglene og de usynlige stingene. Så da måtte jeg jo lage et broderi til henne. Dette I farvet silke og brodert med mørke, tynne tråder. Når man skal gjøre bot for sine synder, så klær man seg I sekk og aske. Sekk for at det gjør vondt, og luten som man laver av asken for å etse vekk det onde. Dette kan tolkes som en botsgang for kaffeplukkerne I Brasil. Men når jeg laget det, så var det min egen klagesang og botsgang på vegne av mine kolleger, som jeg mente på den tiden gjorde meg stor urett. Så gjør vi et stort sprang. Her begynner vi å nærme oss det jeg har tenkt å vise på Kunsthall Oslo I september. Sannsynligvis den 8. september, var det det vi var enige om? Ja, 8. september. Standard betegnelsen på militære bannere. Denne tegningen her laget jeg I vrede, da norske politikere vedtok per sms og sende norske flyvere for å bombe I Libya. Vrede over hvor lemfeldig de var overfor andres liv. De på bakken. Smertene, tapene, grusomhetene. Og de kjekke unge norskingene som på grunn av dette skulle merkes for livet. Det en skam. Her en fane som fra 2013. Den beskutt av min svigersønn, som skarpskytter og kaptein I det norske forsvaret, og menige under hans befal. Pent farvet av meg.
Og her en til, for han ble så begeistret når han drev og skjøt. Den er altså beskutt med mitraljøse og overkjørt med tanks. Under kommando av den samme svigersønnen og hans majestet kongens garde. Og her noe annet. Dette er et av flere av færaminnene som jeg kommer til å vise på utstillingen. Færaminnene henspiller på boka til Åsmund Olavsson Vinje. Færaminnene fra Sumaren 1870. I midten er det en parafrase på en rye, båtrya. Vi er et farende folk, og båtrya er en av våre spesielle tekstile spesialiteter. Uten båtrya hadde ikke fiskeren holdt seg varm. Og Dessau henspiller på at det var her Bauhaus holdt til, og hvor skolen ble stengt i 1933 av nazistene. Jeg var der i 2003 på bryllupsreise. Gikk i trappene i skolehuset, der hvor det eksisterer et berømt bilde av tekstilklassen som står oppstilt i den samme trappen. Og deriblant står da en av mine heltinner, Gunta Stølsel. Hun har fått seg sitt eget færaminne, men ikke dette. Dette er om Dessau. Og her ser dere også en detalj, hvor dere kan se at flossen består av forskjellige typer silkefiller og papir og bomullsfiller, deriblant bomullsfiller, rutete bomullsfiller, som er fra den kjolen jeg hadde på meg når jeg var i Dessau. Syriaforheng, som jeg laget i 2013. Jeg så bilder i en avis av forhengene som befolkningen i Aleppo hang opp i gatene for å beskytte seg mot snikskyttere. Dette er mitt forheng, ca. 6 meter bredt. Det består av et broderi, applikasjon og ulike, helt alminnelige, trivielle stoffer. Delvis håndvevet, delvis maskinvevet. De er fra ulike deler av verden for å allmenngjøre problemstillingen. Jeg vil bare peke på at hadde dette arbeidet vært laget i praktfulle brokadestoffer, framfor i disse trivielle materialene, så hadde innholdet i hele forhenget vært annerledes. Det har kanskje til og med vært innholdsløst. Jeg tror det er en detalj her et sted. Ja. Da det forhenget ble utstilt i Kristiansand, så kom det folk fra asylmottaket i Kristiansand på utstillingen. Deriblant en syrisk flyktning som da hadde løpt bak slike beskyttende forheng. Dette er en av mange kjoler som jeg kommer til å vise på utstillingen. Jeg tenker ikke kjole som bekledning eller som mote, men som symbol. De er alle ca. 2,20 høye og kan ikke bæres. Denne er i silke og er brodert med mine klossete sting i tynn silketråd. Det tok meg ett år å lage denne kjolen. Og til slutt, jeg vil avslutte med denne. Dette er en kjole i plast som er malt med fingrene i akryl. Mens jeg laget denne, så var det en sang som svirret rundt i hodet mitt. Someday my prince will come, fra Disney-filmen om Snøhvit. En dag skal vi erobre himmelen. Jeg snakket i starten om min generasjon som gullalderen, og nå en ny gullalder i farta. Vi oldisene har nok mye å lære bort til de som er unge, om hva vi fikk til og hvorfor ting ikke lyktes. Det er for kort tid å komme inn på dette her, men det er klart, det er en stor forskjell på da vi kjempet for å bli synlige på 60- og 70-tallet og nå. Da var det oppgangstider. Ungdommen hadde stor plass, vi var selvbevisste, og vi trodde vi kunne erobre alt. Nå er det onde tider og forvirrende tider, mørke skyer som truer. Så mer enn noensinne trenger man å oppsummere den gamle gullalderen til beste og til lærdom for andre som kommer etter oss. Dette burde selvsagt Nasjonalmuseet sørge for. Lag en utstilling om oss.
Sett oss inn I en historisk og kunsthistorisk kontekst. Gjør dette nå, før det for sent. Det ligger mesterverk rundt om som må vises før de klippes opp eller går tapt. Men noe kan vi også gjøre selv. Hva med for eksempel å lage en kritikkjournal, hvor for eksempel to kunstnere kommer hjem på verkstedet til en tredje kunstner og skriver om vedkommende fra hvert sitt ståsted, kritisk, men vennlig. Jeg ikke ferdig ennå. Snart ferdig. For hva skal vi vel gjøre med kunsthistorikerne? Viterne, som ikke kan noe om vårt fagområde. Skal vi ikke begynne å stille krav til det faget? At det må bli slutt på å se på tekstil som den lille kunsten. Det tross alt halve menneskehetens historie og erfaringer og liv det handler om. Når skal de begynne å bry seg om for eksempel materialenes historie, vevens historie, bindingenes historie, farvekunstens historie? Når skal de begynne å forstå at tekstil ikke forestiller, men Hva representerer et sting gjort for hånd? Og hva representerer et sting sydd på maskin? Det tekstile språket, hva det? Det så mye å gripe fatt I. Å male en kjole I plast for å våge å gjøre det, har det for meg vært nødvendig å forstå deler av vår felles historie, både den gode historien og den vonde. Og jeg må ha det med meg I bagasjen, det at synåla vårt første avanserte redskap som menneskene skaffet seg. Og jeg må prøve å huske på, og dere skal prøve å huske på, at uten vikingekvinnenes fantastiske vevde ullseil hadde aldri Leif Eriksson kommet seg til Amerika. Tiden knapp. Takk for meg.